Ja, sånn, god kveld. Ja, et minutt går jo alltid, vet du. Jeg må ikke klage på bobilen, det er så kjekt med bobil, skal jeg si det. Hvor hen er du nå? Ok, ja, ja nei, men vi skal en grå kombo, ja. Nei, vi skal se etter du. Da har du et standard spørsmål, vet du. Kan du vente et minutt? Det går. 1 til 2 minutter kan vi vente, men ikke noe mer. Nå sitter og venter sånn, så blir minutterne lange. Bolvar? Vi skal vente 1 eller 2 minutter på en bil. Der kommer han. Ja. Ja. Der kommer bilen vi skal vente på. Jeg må jo kjøre en fin linje mellom... Det å gå og følge rutetiden og vise litt service, det å vente 1 minutt som betyr ingenting for deg som står ombord, og det betyr mye for deg som venter.